Vi skal da fra Trøndelag til Agder og til Kai Steffen Østensen. Vær så god, Kai Steffen, ordet er ditt. Takk for det. Kjære landsmøte, gode Jonas. Agder Arbeiderparti vil ha 5 dagers skole som hovedregel. I alt for mange kommuner i Norge i dag, også i Agder, må foreldre være hjemme med barn, fordi fellesskapets strukturer har bestemt at sånn skal det være. Jeg kan forstå at det for noen familier er et ønske. Men å si at det er et spørsmål om valgfrihet er en ideologisk avsporing. Det er mange som rammes når barna må være hjemme på onsdagen. For mange høres det kanskje rart ut. Er dette virkelig en diskusjon i dag? Ja, og det rammer kvinner spesielt. 5 dagers skole er ikke bare skolefaglig god politikk. Det er også et verdispørsmål. Som vi som sosialdemokrater må være krystallklare på. Vi gir ikke bort heltidsstillinger og dårligere pensjon til kvinner fordi Høyre skal få skilte med sin såkalte frihetspolitikk. I en 5 dagers skole skal det være fysisk aktivitet og faglig påfyll. Men Jonas, vi vet også at en 5 dagers skole uten inkluderende tiltak ikke vil hjelpe oss i kampen mot økte forskjeller og dropouten som stadig rammer tidligere. Derfor er gratis SFO, skolemat til alle, lekse på skolen som gir fritida til fritid, lærlinggaranti for yrkesfagelever og en skikkelig satsing på skolehelsetjenesten viktig. Og en universell skolepolitikk som vil gi alle like muligheter i det som er vår viktigste arena for fellesskapet, den offentlige fellesskolen. La oss si nei til regjeringens privatiseringsiver og jag etter karakterbasert opptak som setter fyr på de sosiale forskjellene. Og et klart og tydelig ja til en fellesskole hvor mine niese og dine barnebarn kan møtes uavhengig av foreldrenes kultur, kjærlighetsliv eller størrelse på pengeboka. Det er en skolepolitikk for fellesskapet. Takk for meg.